Kjempe! Nei, hun er ikke det. Hun er i by. De er ikke det, altså. Å nei. Å nei, det er for langt. Må du sprelle litt. Må du gjøre så det renner. Men du, ikke dett ned. Hold deg. Det fikk jeg på film. Hei, Malin. Hei. Klargjør for å møte vinteren, ja. September, oktober. Da er det oppe. Å, jøse så godt snøen brant i år. Ja. Hvis du filmer, så blir det om du hei. Malin, se. Se på. Og så tror jeg at pulser ut. Ikke løgn av ketchup. Den kan du bare. Kan jeg få ketchup også til? Ja, det skal du få tørke på det. Nei, jeg vil ikke ha den bak i ketchupen. Ok, da finner du ketchup der. Du har tørke på den. Au. Skal jeg ete? Ja. Ja da. Pølser med snø. Godt. Pølser med snø på. Ja.